Hei, jeg heter Hanna Almås, og jeg skal nå prøve å lose dere gjennom en kort presentasjon av hvordan vi kan kartlegge smerte hos mennesker som mangler talespråk. Smerte påvirker vår evne til å være oppmerksom, til å kunne lære og til å kunne kommunisere. Det er derfor et viktig område å ha kartlagt når det gjelder mennesker som ikke snakker. Og mennesker som ikke klarer å uttrykke smerte presist med sin egen stemme, de vil være helt avhengig av at andre klarer å tolke de signalene de sender ut når de har vondt. Jeg skal her presentere to ulike verktøy for å kartlegge smerte. De utfyller hverandre og gir en pekepinn på aktuelle tiltak. Det første skjemaet ser vi til venstre, pediatrisk smerteprofil. Og det er et verktøy som er utviklet for å kunne kartlegge og vurdere smerte hos mennesker som ikke snakker. Det andre verktøyet er Non-Communicating Children's Pain Checklist, og det er kanskje en enda mer nyansert beskrivelse av kroppskommunikasjon knyttet til smerte, og fungerer som et godt tillegg til smerteprofilen. Å kartlegge smerte vil gjøre det lettere å beskrive og registrere atferd som indikerer at et menneske har vondt. Det blir også lettere å bli forstått for den som ikke snakker, og det blir i tillegg lettere å oppdage smerte samt å vurdere effektene av smertebehandling. Pediatrisk smerteprofil, som jeg ønsker å presentere først her, den starter med å se på smertehistorikken til personen. Her beskrives tidligere erfaringer med smerte, både fra personen var ung, liten, eventuelle smerte ved operasjon og ved skade, eller smerte på grunn av sykdom, eller smerte knyttet til selve funksjonsnedsettelsen. Sånne beskrivelser går igjen flere plasser i skjemaet, helt avhengig av type smerter som beskrives underveis. Smerteprofilen har også en liste med 20 punkt. Her etterspørres den vanligste atferden som ses ved smertepåvirkning. Hvert uttrykk er rangert i en 4-poengsskala. Her har vi alternativ som aldri, noe, en del og ofte som alternativ. Man kartlegger både på gode dager og på dager med smerte. I siste del av skjemaet så finner vi en oppsummerende side. Og her vil det kanskje være spesielt viktig å dokumentere hvilke tiltak som passer til hvilke smerter, og hva som virker og hva som bør revurderes. I ASK-sammenheng så vil det selvfølgelig også være viktig å finne de gode beskrivelsene av kroppskommunikasjon, som man kan ta med seg i det videre arbeidet med å tolke personens uttrykk for smerte. Hvordan vi kan gjøre det, skal jeg komme litt tilbake til. Så skal vi ta en liten titt på det andre skjemaet, som heter Non-Communicating Children's Pain Checklist. Dette er et mye mindre skjema, og det gir kanskje en enda mer presis beskrivelse av smerte. Det er altså et godt supplement til det forrige skjemaet vi så på. Og her har vi kommet inn i skjemaet. Og her ser vi eksempler på ulike måter en person kan vise smerte. Hvis jeg spør deg, hvordan ser det ut når du har vondt i magen? Så kan det være veldig vanskelig for mange å gi en god beskrivelse av det, enda man snakker. Så dette skjemaet det er sånn at man kan huke på en oppsatt liste som beskriver atferd som er ganske vanlig for de aller fleste av oss når vi har ulike typer smerte. Etter at vi har kartlagt og fylt ut de forskjellige skjemaene og funnet gode smertelindrende tiltak, så er det viktig å ta vare på de beskrivelsene som følger i skjemaet. De kan vi enten gjøre ved å skrive dem ned, som vi ser til høyre i bildet, eller vi kan ta bilde av hvordan det ser ut, hvis det er mulig. Et bilde med litt tekst under gir ofte mer informasjon enn en skrevet liste. Men da får man sikre seg dokumentasjon av taus kunnskap, og man sikrer bedre overganger ved skifte av personalet, noe som i neste omgang kan redusere uønsket atferd og samlet sett gi en bedre hverdag for personen det gjelder.
Vi har nå sett på hvordan du kan kartlegge smerte hos mennesker som ikke kan snakke, og viktigheten av det. Hvis du er interessert, så er materialet fritt tilgjengelig på statped.no. Lykke til!